President, jeg mistenker jo kanskje representanten Lundteigen ikke kjenner veldig mange Høyre-folk. For jeg tror ikke det her noe veldig stor tema I Høyre. Det viser jo at vi har vedtatt et program. Det veldig godt kjent at vi vil deregulere markedet for skog. Og det innebærer selvfølgelig også at aksjeselskapsformen kan bli en eierskapsform I skog. Personlig mener jeg at det kan være en alldeles utmerket eierform for en såpass kapitaltung næring, og særlig som Bredvold sier, med overdragelse til neste generasjon, så gir det helt andre muligheter til å få en sømløs overgang for en familie som opptatt av familieeierskap. Så det jo bare altså, å si at alle plikter forsvinner med aksjeselskapsformen, Da kjenner man ikke eierne av aksjeselskap veldig godt. Jeg tror det blir omtrent akkurat det samme. Det blir omtrent som å si at Senterpartiet fjerner alle plikter for alt areal som Statskog kjøper opp, for da kan man vel sette synonymer mellom AS og statsforetak. Så jeg tror den diskusjonen uinteressant. Det som interessant imidlertid at Sverige, hvor skogressursen betyr så mye mer, de prøvde seg på samme regulering som I Norge I noen år, men de måtte fjerne ganske fort, for aktiviteten falt kraftig. Det som da skjedde når man fjernet aktiviteten, det var at omsetningen gikk opp, det var innbygdsboende som kjøpte, det var utenbygdsboende som solgte, og det var to eller tre selgere per kjøper. Altså oppnådde man både at innbygdsboende fikk eie mer, og man oppnådde den strukturrasjonaliseringen som man ikke får til I Norge gjennom reguleringene. Så det går kanskje an å kikke litt opp av koppen, og så se at verden går an å løse utfordringer på andre måter enn det vi gjort ganske mislykket I Norge de siste årene. Men så litt til det som jeg trodde diskusjonen skulle dreie seg om, og det faktisk konkurransekraften til skogindustrien. Og der har vi de beviselig særnorske kostnadene som kommer I tillegg til det høye kostnadsnivået I Norge. Jeg kom ikke helt gjennom lista. Vi har sånn som biodiesel, som regjeringen effektivt innførte da Norske Skog prøvde å få til noe på Follum. Det resulterte I at Norske Skog nå har det pilotanlegget stående enten i Australia eller New Zealand, jeg ikke hvilket land der. Men der har de allerede det pilotanlegget som kunne ha vært på Follum, hvis ikke de rødgrønne hadde innført nok en gang en avgiftspolitikk som stopper ganske mye nytenking. Eiendomsskatt et annet spørsmål som jeg har hatt opp med finansministeren flere ganger. Norsk industri påstår at det betyr 100 millioner kroner I særnorske kostnader på treforedlingsindustrien hvert år. Man får jo begynne å fjerne de særnorske elementene før man begynner å skryte av, eller begynner å anklage andre for næringsnøytralitet I hvert fall. Da får man fjerne sin egen næringsdiskriminering.